Eventyr av Inger Hagerup. Jeg vet en skog med drømmesvarte trær. Den som kommer dit, må alltid være der. Der er det ingen fugler, ingen sol, men bregner vifter over ormebol. Der lokker fluesoppens liksvøpsøl og revebjellens røde fingerbøll. Der henger månens falske gullgongong over et hus av underlig fasong. Et pepperkakehus hvor meget skjer. Der bor en heks. Jeg sier ikke mer.